Hello boys. Gutta er på snø, skal gibbes litt. Børsta rust, slipa rust. Jeg synes dere har fått slipa en god del da. Begynner å komme litt tilbake igjen nå. Ja, det er høy gibbeføring på disse to andre her. Men jeg skal prøve å rille litt. Ja, jeg har en ny GoPro. Jeg kjører ikke Mike det. Hero to- jo. Ja. Men denne må pensjonere snart, den er... Ja. Behind the scenes. Det var mye folk her, synes jeg. Oi, det var nesten så vi kjørte med lommet oppe. Se om det noe godere igjen. Nå er det kø her, så jeg vil ikke snike. Jeg... Det deg først, jeg står i kø, jeg må... Gibbe gibbesen. Ja, skal vi bare ta en warm-up lap. Ok, ok. Det føltes litt godt å rail igjen. Man, du spinner jo som en juling på den der. Jeg tar jokerne til å henge på alt det. Ja, noe som herre. K-fed på den siste. Tuppene mine er hekta. Jeg tuppet på vei opp på kickeren, merker jeg. Men jeg fikk den da. Det var billig, men jeg tog den. Det er fortsatt veldig rart å være tilbake på ski. Skal vi se her da. Om mannen har noen rails på plass. Nei! Dårlig greier. Tatt noen runde curling da. Hvordan er nivået i curling? Aldri spilt, så jeg tror ikke jeg kan dra på meg noe spesielt, ass. Jeg er i hvert fall imponerende god med sånn der... Hva heter det? Shuffleboard. Shuffleboard med 2,5 ja. Promille. Nei, redemption på KFN. After bang! Vi tok venstre siden, så da har jeg satt av høyre nå med blind 2, og så stoppet. Oi, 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 oi! Nei, det ble front 2. Jeg kjente jeg hoppet skjevt opp på rail. Billig front 2. Det er ikke noe rust igjen på han her. Nei. Nå var det mye snowboardtrafikk her, altså. Ikke at jeg har noe hit mot snowboarder. Alle gibbere er gibbere, holdt jeg på å si. Nå begynner det å bli trått på de kickerne her, altså. Nei, den var så billig! Cheap. Takk. Ja, men jeg var på vei sklei av, liksom. Bare sånn. Vi kaster den fordi jeg kjenner at jeg detter av railen. Men jeg ser det svimmer der på denne railen. Kulekjøreren, Trym. Redemption. Åh, den begynner å bli stikket, ass. Nå lekker de, hva skal jeg si, undertøyet på ryggen her. Ikke undertøyet, hva det heter. Superundertøy? Superundertøy, ja. Det var veldig kaldt å sette seg ned. Jeg gikk på ulen i dag, ja. Ja, ja, og... Superundertøy, sa du? Er ikke det samme greiene, da? Ulen og super er to vidt forskjellige ting. Har ikke du netting, du som er millamann? Nei, men jeg bruker jo ikke det på fritida. Egentlig, eller... Det hender. Men hva er forskjellen på superunder og ull? Sikkerhet at det er laget av polyetter. Som absorberer, nei, ikke væske, ja, fukt egentlig. Og så blir du dritkald når du først blir kald. Med ull, det absorberer ikke så mye, men det kan fortsette å varme. Det varmer bedre, og så kan det varme når du er kald. Ja. Ull er ull. Ja, det forskjønner jeg, men er det liksom, se, kunne du et superunder sett ut som et ullplagg? Eller er de forskjellige, liksom? Ja, ja. Du har jo merino-ull også. Ja, fordi jeg har jo sånn Helle Hansen... Jeg tror det er ull. Jeg regner med at det er ull. Den er ull. Men jeg kan jo litt minne om en superundertøy-trøye. Jeg tror jeg har superunder, og så en ulltrøye, og så jakka. Og så har vi superundertøy innerst på samme plagg der jeg har. Du får ullvarmen, men du får ikke en ull... Ja, det stikker. For det synes jeg er jævlig irre med ull. Hvis ull stikker såpass mye, da har jeg, ikke ull. Men da tror jeg den flis-lignende ullgenseren jeg har på meg imellom, er ull. Ja. Det er ull. Ryktet av skikrossen i Hafjell skal forsvinne? Ikke forsvinne, men den stopper på toppen av main. Ja, det er greit nok. Er det ikke mulig å bruke kundene på den venstre siden igjen? Jo, jeg skulle ønske. Ja, men det må skje.
Ikke sant, vi vil ha det. Svart linje i havfjell tilbake. Det var rått. Jeg har jo aldri prøvd den. Tenk det. Du har gode gamle havfjellparker. Nå. Jeg har bare kjørt nye rælete mainpark. Men den funker. Se for deg liksom, du kunne ha fire store hopp etter hverandre. Det er så fett det her. Oi. Cork 7 høyre, nei, venstre. Cork 7 høyre. Cork 5. Og så må jeg lære meg en cork 3. Ja, i år er året du lærer deg cork 3. Ja, ja, ja. Uten dyr. Åh, jeg begynner å bli seig i de lårene mine nå, ass. Ja, fy faen. Der er det ikke mye trøkk igjen. Begynner å bli gammel, vet du? Ja, dårlig trent. Skal vi prøve oss på en Britney nå, eller? It's Britney, bitch. Woohoo! Jeg føler jeg kommer til å skalle litt, ja. Det kan ikke bare være meg. Vi kan ta venstre line. Ikke at det er så mye by på, men... Nei! Igjen så hekter jeg tailsa mine. Det var veldig tidlig. Jeg er bare glad jeg fikk backstoppen, skal jeg være helt ærlig. Den kuka jeg masse med i sted. For nå skal jeg liksom til å hoppe på railen, og så hekter... Nå tailsa mine hekter sånn når jeg hopper på railen, fordi jeg kjører denne jævla gropa. Blir kjene for tidlig da, kanskje? Ja, kanskje er det. Prøv å hoppe på siden av railen, og så var det gap hele greia. Det var ganske gøy, egentlig. Følg han, du. Den runden her klarte jeg ikke en dritt. Null av null. Jeg huker av backstoppen her, selv om jeg gikk for en Britney, og det hoppet tidlig. Så landet jeg etter å ha tatt backstoppen, og det tar jeg som en win. Dubs in the chat. Men tenk deg å kjøre rundt med en GoPro på hodet, det ser jo veldig dumt ut. Lite jib. Blind to Britney. Blind to Britney? Blind to Britney. It's Britney, bitch. Åh, fy faen. Nå. Det går tregere og tregere med å være heist ut. Og jeg skulle ønske jeg tullet. Jeg lurer på om jeg må stoppe før den Britney, da. Hvor er det du skal gjøre det? Siste. Mannen har ikke lært seg å swappe kings. Er det gay-fed med? Nei. Lurt å gjøre for mail med den først, da. Jo, eller, jo, ja, kanskje, ja, jo, når du sier det. Du var jo så langt unna. Ja, sånn sett, ja. Ja, ja, greit. K-fed. Blind 2, og så K-fed. Blind 2, da. Hva er det jeg driver med? Jeg blir skuffet over meg selv. Jeg sklei ut. Har du bare satse for at trikset skal gå? Tydeligvis. Jeg begynner å bli ganske ferdig, altså. Ja, fy faen, jeg er sliten. Jeg skulle liksom på frontstoppen, og så bare... Mannen er ute av trening. Fornøyd, fornøyd. I can dig it. Jeg er ferdig, ass. Nå orker jeg ikke mer. Ha det, boys.